so cute. Jeg heter Maria Pasenau og kunstner. Driver mest med fotografi og skulptur. Jeg tar veldig personlige fotografier. Så lite! Av alle fotografiene som Munch har tatt, så det her en av mine favoritter. Egentlig mest fordi at det er såpass at det er så mye energi i bildet da. Så ung energi som er sånn som også han har hatt liksom når han blir gammel, det er liksom veldig sånn der lovløst liv føler jeg at han liksom presenterer da. Når man ser på noe av det han gjør eller på et fotografi eller maleri at man ser liksom rett inn på han da, at det ikke er noe sånn der det er ikke noe imellom da. Det er jo veldig sånn at det krever veldig mye av han også, å lage noe som såpass personlig. I det bildet her så ser det veldig ut som han står med et sverd, da. At det liksom sånn... Ding! Det kan hende han likte å være naken, da. Jeg tror det ofte er sånn der at folk som tar veldig sånn naturlige nakenbilder, er liksom folk som ikke er noe redd for å være naken, eller liker å være naken. At det liksom ikke er noe sånn... Det er ikke noe seksuelt ved det bildet her, liksom. Det er bare lekent, da. Og det ser man jo også på andre bilder, at han maler naken, og at det liksom, det er ikke noe sånn, at han tenker kanskje så mye over det, da. Sånn som på det fotografiet her, at Munch også viser seg selv, liksom, blottlegger seg selv helt, da. Fordi han også liksom maler så mange nakne damer. Man må liksom kunne gjøre det for å male andre nakne, da. Sånn at man også gir noe av seg selv. Det har jo vært en utforskning, da. Det har vært sånn jeg på en måte har blitt kjent med meg selv også, ved å ta bilder naken. Og så synes jeg det er også på en måte spennende, da, for jeg vet ikke hvordan det blir, og så er det sånn, prøver jeg liksom å pushe grensene mine og se om jeg har noen grenser eller om det er noe. Fordi jeg synes at det bare har vært veldig spennende, egentlig. Det er det. Det som er med den serien som er sånne bilder som kommer liksom rett etter hverandre, da, at han på en måte går bortover og tar bilder. Kan jeg kjenne meg veldig igjen i, for man lærer at det er sånn at du tar en serie med bilder på en måte som er ganske like, og da må man velge ut ett bilde av de på en måte, fordi det er det som skal stå. Men jeg synes også det er veldig fint når man på en måte har en sånn serie, sånn at man kan faktisk, det gir en helt annen fortelling da, når man faktisk ser hans sin på en måte reaksjon, eller hans sin sinnsstemning når han på en måte går ut da. Den serien jeg tok er jo også på en måte, der var det jo på en måte at jeg grein, altså det bildet, nei det kamera tar jo veldig kjapt bilder da, så jeg bare satt inn og holdt knappen, så jeg bare dun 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 dun, så er det liksom hele filmen er kun med det da. Når man på en måte vender kameraet sånn mot seg selv, eller liksom utforsker seg selv. Jeg tror det handler veldig mye om å bli kjent med seg selv. Da. Ikke det at det handler så mye om selve utseendet, eller liksom seie på den måten, men heller liksom selve, eller liksom det som er på en måte mer innifra. Da. De her sier jo mye mer enn bare på en måte at han går ut døra, liksom i solskinn, eller... De sier jo sykt mye om han, da, på en måte. Og at han også tar det selv er veldig viktig. At det ikke er noen andre som har tatt det, fordi da er det ingen andre der imellom som kan på en måte manipulere det på en annen måte, da. Fordi han er der med kamera, og det er ingen andre som på en måte gjør noe med det, da. Det er liksom helt sånn veldig genuint, da.
han är väldigt trygg I den karaktären han är då. Så han trenger liksom inte att fjåsa till eller ett land där liksom väldigt sån där allvarlig och han vet hur han är och hur han ser ut. När man lager så pass mycket konst så måste man liksom ha den tryggheten och när man lager så stora ting också att man har den tryggheten I att man vet att det inte är så farligt liksom. Han vet vem man är liksom.